Misjon. Tankene går vel nå, Johan, til et menneske som sitter i retten akkurat nå. Ja, Jon Olav Nilsen, ikke med gjengen, fordi de har vel tatt seg en pause. Nå er han alene, gitt. Nå er splitten seg alene. Nå er han alene, er i retten en ørliten quiz. Tror du han kom presis en time før, eller kom en halvtime for sent? Du får ikke tid til å svare engang, egentlig. Nei, jeg tror han kom en halvtime for sent. Han kom selvfølgelig en halvtime for sent. Det synes jeg er helt på sin plass. Er det populært? Vanære retten? Ja, vise forakt for retten. Ja, nei, jeg tror bare en halvtime for sent. Tror jeg er presis hos Jon Olav Nilsen. Jo, det tror jeg. Men resten av systemet fungerer jo ikke alltid sånn at det du definerer som presis er presis. Nei. Det vil jeg ikke tro. Jeg tipper at retten irriterer seg noe over dette, og jeg tipper at hans advokat sitter litt sånn. Ja, det hadde vært fint om han kom presis. Det kunne vel bare kommet presis, vel? Ja, ja, ja. Men han er jo retten, han er da tiltalt for å ha voldet noen skade. Ja, det var jo en eller annen slåsskamp av noe slag, hvorpå vedkommende som fikk bank, åpenbart, flytta jo fra Bergen etterpå. Ja. Det er jo et drastisk valg å ta, fordi han var redd for Nilsen. Ja. Og påstås det. De krangler om hvorvidt det var uprovosert eller ikke, men faktum er i hvert fall at når Jon Olav og hans kompis ble tatt, så fant de fornærmedes den andres mobiltelefon på Jon Olav Nilsen, lommeboka hos han andre, pluss at de fant noen droger. Ja, jeg har møtt Nilsen, ja. Strålende type. Ja da. Fikk ikke bank eller noen ting, jeg. Nei, ikke heller. Nå er jo jeg en fyr som gir juling, siden jeg er så svær, og ikke tar imot juling. Det så han vel. Det kan godt være. Så han turte vel ikke å ryke løs på meg. Han mener selv at han overhovedet ikke har stjålet for eksempel denne mobilen. Som han, stjålet en mobil? Han ble anklaget for det. Ja da, for de fant jo mobilen til fornærmede, som de da skal ha gjort opp i lomma til Jon Olav Nilsen. Han gjorde det, ja. Og lommeboka i baklomma til kompisen. Alle er en del. Okay. Ja. Men som Jon Olav Nilsen sier, det er en link mellom de da. Ja, jeg har en slik anorakk som gjør at ting faller ut. Så jeg mister nøkler og flere ting som jeg har plukket opp fra gulvet. Det er da jeg må ha tatt opp telefonen på refleks. Jeg tok det jeg fant. Så. Det er jo moro, altså. Det er jo ganske fint. Jeg elsker jo ganske sånne, ikke akkurat snorrette forklaringer, slash bortforklaringer. Ja, synes jeg er litt deilig. Og han legger oss til, ifølge han selv, så hadde han ikke noe behov for en ny mobil den kvelden. Det holdt fint med den han hadde. En svart Samsung Galaxy. Ja, riktig. Aktoren opplyser at fornærmedes var en hvit iPhone. Ja, riktig, ok, men det hadde den ene her da. Ja. Nei, det er jo fort gjort å ta feil der. Ja, han mener også at det er fysisk umulig, og dette er et viktig punkt, det er fysisk umulig for Jon Olav Nilsen å kunne ha kjøpt denne narkotikaen som ble funnet. Det ble funnet noen speed i lomma hans. Ja, og det er helt fysisk umulig at det kan være Johan Olav Nilsen sin, fordi han bare bruker betalingskort. Og aldri cash. Han bruker ikke cash. Nei. Og som han bekjent, narkodilere tar ikke kort, og derfor er det ikke fysisk mulig for Johan Olav Nilsen å ha kjøpt dette dopet da han ikke bruker cash. Jeg føler at jeg er lov å fnittre litt av dette. Ikke minst også ble det jo sagt fra hans munn at den speeden som ble funnet i lomma hans, altså det dopet, det må ha falt ned i lomma hans. Ja, men det vet vi. Den anorakken. Den jævla anorakken. Altså den der The Magic Trench coat, den er hypp å se. Den skal jeg ha. Hvis Rockheim skal ha noe for seg, så må de stille ut anorakken til Jon Olav Nilsen. Den skal jeg dra på og se på. Vet du, den anorakken, den tror jeg koker kaffe. Ja. Den anorakken må i Hall of Fame. Ja, ja, den må, ikke Nilsen, men anorakken, anorakken hans. Den skal inn der. Altså, den skal sammen med brillene til Åge Aleksandersen og hatt med det fast stiftede håret. Til Terje Tusland. Ja. Ja. Og vi tar med brillene til Erlend Øye også. De er han meksikaneren som har. Ja, men da må vi ha han meksikaneren. Fikk han noensinne tilbake brillene fra meksikaneren? Vi driter for øvrig i brillene. Meksikaneren må i monter. Ja, han må i monter. Da skal jeg jagge meg opp til Rockheim. Da blir det love, da blir det tur til Rockheim. Det blir det. Du hører Misjon med Antonsen og Golden.